Slapp inn færrest mål i de tre øverste divisjonene forrige sesong i opprykkssesongen til Nesotra. Martin Sanchez Olsen viser noe av hvorfor her. Kald og rolig når Børmark By begynner å gå på tvers. Interessant å se at det er kommet en buss da fra Sotra ned til Fredrikstad for å følge dette laget. Nesotra i sin vante 4-5-1-formasjon. Martin Sanchez Olsen i mål. Jeg merkte Nesotras keeper. Han har hatt en fantastisk sesong i år. Hurtig tilbake. Landro vil ha ball på kant. Vi gjør ikke det. Her skyter Andersen. Der da, der! Er det en kjempesjanse? Se, der da! Ramsland! Og fin 32-mulighet i dag! Ramsland, der da! Den sjansen er stor! Det, og så er det Bjørnar Holmby. Får du skutt? Ja, det gjør du. Og der er Martin Sanchez Olsen på plass. Skred, innlegg. Ball, og så blir det hjørnespark. Kampens første hjørnespark. Styrer den over. Innlegget fra Morten Kålskred. Kan du utfordre Bjørstvik Sogne da? Slår et godt innlegg. Anders her kan hedde ned. Og det gjør han jo på godt vis. God redning. Tromsø brukte 35 minutter for å produsere en stor sjanse. Den var stor også. Kampens desidert største målsjanse så langt. Høgsnes, det var nå Ulland Andersen som får ballen der. Er noe så langt av Høgsdal, og så er det redning fra Sanchez Olsen. Kampens første mulighet. Etter vi kommer inn i 16, så legger han seg ned, og det blir straffet for Hødd på Robertnes stadion. Etter håpløst forsvarsspill fra Kevin Durin. Da er det Høgsnes mot Martin Sanchez Olsen. Og Martin Sanchez Olsen redder! Fantastisk redning! Keeper må trekke seg og slå den over til hjørnet. Bråten, mange har spått at han skal skåre i dag, så skyter han! Å, en kjemperedning igjen!
Strand av Olsen. Daken også. Du må vi si det som vi sier oppe i Finnmark. Daken også. En god redning nok en gang av Olsen, som kanskje nu viser seg frem som den beste spilleren på Vestfolka. Flere avgjørende redninger i Finnmarkshallen i dag. Topp keeperspill er lov å ha i første divisjon. Eller det Sega som må gjøre det. Og så kan Vegard Brotten komme. Og så skyter Brotten. Og nok en gang så leder keeper. Oppe redd i første omgang. Så en fin ball inn til Sega. Sega tar med seg Ernst. Og så kommer Tesor Egholm. Så skyter han. Og rett i typen på Sjanses Olsen. Og så går den i stolpen. Brotten. Basket som siste mann på råd. Gitt til ordentlig skudd. Norby. Og får lagt inn til Ondrasek og en fantastisk bilparade av Martin Sanchez Olsen. Ja, fikk slengt ut benet sitt der. Ser vi repetisjon. Ja, refleksredning der av høy kvalitet der Martin Sanchez Olsen. Hetlevik, gunstig og tidspunkt å få på den. Så det nok en sjanse. Morten Målskred, angrepet ikke ferdig. Målskred, det var til Thomas Drage. Skal du score igjen da, Drage? Og så det retur, og så det fantastisk redning igjen av Martin Sanchez Olsen. Ja, Magnus Andersen. Og hagla med skuddforsøk. Først en drage her. Rett ut fra Sanchez. Og så ser vi den refleksredningen. Så innlegget da. Og Bendik By. Og der da, Jo Sondre Aas. Som blir nekta av Martin Sanchez Olsen. Som meget snar ute med å blokkere storskåren. Dette godt keeperspill av Nest Sotra-keeperen. Her slås det langt i retning Trondset. Arne tar den ned. Og så da, Mathilde Gunnesen. Skuddet! Og det en veldig god redning fra Martin Sanchez Olsen. Lange klyver, og så sklir motspillet. Fredrik Kjølstad har overtidens mulighet gitt til Hassan. Og det god redning av Sanchez Olsen. Vinner den fra Lid Klepper. Jan Børmarby kan utligne, går forbi. Så Sanchez Olsen kommer inn med en meget god involvering der. Kaster seg ned og får en hånd på ball. Sklen Olsen, og så heddes det. Det reddes på streken. Martin Sanchez Olsen er der. Egelse finner også vrele på skutt! Beste hødd har prestert så langt. Vrille midt foran mål, 25 meter. God redning av Olsen. Gi bort etter hjørnespark. Ingebrigtsen kan komme seg rundt og få lagt inn. Ja, fin ball inn mot Sveen, som prøver på et touch. Og vent opp og skutt! Og det Olsens redning. Og etter hvert kan Udra har med seg 2-3 mål. Og med en ny avslutte. Og så det god redning av Martin Sanchez Olsen. Løper i bakrom der. Lysvold kan bli farlig, og Sanchez Olsen er der. Bare i kroppen. Han har litt sånn Benzema-kropp over El Hai. Så kommer George White på venstre. Utfordrer Max Holmberg. Får også skutt, og der er Sanchez Olsen nede og får stoppet forsøket. Det holder på bare, så det er god passning over til Schultz. Skal vi prøve deg på et skutt? Kommer det en suser, og det også en god redning fra Martin Sanchez Olsen. Ladeskuddet også da, en mann til vender han vekk før skuddet kommer, og der er han igjen. Martin Sanchez Olsen får fistet den over. Det er bra spill. Hagen, skal du bare blåse til det og gjøre det, og keeper gir retur, og så kommer det en ny retursjanse for Sylling Olsen med redning. Gundersen med ballen. Må passe både målet og feltet. Får vi se. Pellegrino skyter direkte, og det er bra redning fra Sanchez Olsen. Lurt skudd fra Pellegrino. Dekket av muren der, Sanchez Olsen, men han er helt nede ved stangen og avverger den. Redning på Rescue. Så er det en
gjennomgående ikke virket offside faktisk på Øyvind Hoås, og da har du en stor mulighet, så er det Romperiske, og så reddes det på streken der inne av Petter Martinsen. Stort. Til å prøve et direkte skudd, skal han gjøre det? Gjør det, og Sanchez Olsen må virkelig trø til. Så har du satt i stolpen fra Stamnestrø. Er vel så vidt bort i den der Martin Sanchez Olsen. Videre ned til Reginiussen som slår kontra over til Eira. Eira, flott damping. Skal du finne på noe nå da? Mot skuddet kommer. Fotparade fra Sanchez Olsen. Julius Abraham Ola setter full fart og har med den Nystrøm du bruker. Robert Stene som har Nystrøm der. Og så legger han den rett på Max Martin Sanchez Olsen i stedet. Som det Erik Jakobsen som går ut og tar hjørnesparket. Vi skal se litt nærmere på det. Sanchez Olsen bokser unna. Han nok fristet av en lang inn. Og der Sanchez Olsen nå får bokset. Ikke så høy i den karen, men vet å finne veien frem for det. For strømmen denne sesongen av Schlieffi. Får bokset den ut til Sanchez Olsen. Bak til lange. Der kommer legget. Det ser ut til å gå litt for langt inn. Schlieffi løfter den inn. Sanchez Olsen ute og bokser. Furdal. Mye folk inne på fem meter. Der kommer hjørnespark, og der Sanchez Olsen som bokser ut. Adra Måla. Inne på skudd. Igjen farlig og vanskelig å forsvare seg mot. Keeper ute og bokser. Bondersek tar andre ball. Vangberg oppe der. Og vil ha straffespark. Og her er det voldsom krangling der. Hjelper til. Vi kan se noen av disse bildene da. Skiduell her med Sanchez Olsen. Så er det Vangberg som er inne. Ja, ganske bra oppe der med alle gode råd. Målskred, du får lagt inn. Venter lenge. Det er lett å få Martin Sanchez Olsen i kampen. Ja, Sanchez Olsen får boksaderen unna. Den nyttige serveren kommer. Ja, fin retning, men Sanchez Olsen med full kontroll. Skifter arsenalet nå Ranheim. Kun to utespillere utenfor 16 meter. Ja, snapper den før den når så langt som til Tronseth Sanchez Olsen. Kan være det siste som skjer. Her kommer hjørnesparket. Og der er Martin Sanchez Olsen. En av kampens aller største profiler. Som har hindret Ranheim i det aller meste. Måtte skje en gå forbi seg da. Etter et voldsomt bombardement. Sanchez Olsen får den unna. Bra slått hjørnespark. Eriksen. Ja, skur bra innover. Sanchez Olsen er oppe og bokser videre. Bjørn. Skurte jo på corner i første omgang. Han skrur inn. Og så må det bokses der. Så det er Buster Frisbak mot keeper. Simen Ness er lyn. Så til slutt inne i klubben på Martin Sanchez Olsen. Arne er nære ved å fange den på vei over der også. Så er det et hurtig igangsatt angrep fra Nest Sotras side. Keeper når situasjonen blir som han blir. Simen Ness. Nå vi har passert 21 minutter, nærmere oss halvspilt første omgang. Ja, her til i Skålevik. Stortras har halvdelen blir ek. På ny, upresist, inn til keeper. Ja, synes
Nes Sotra har løst det her åpningskvarteret godt taktisk. Ranheim får ikke spilt på sine beste strenger. Gjermund Aasen har vi knapt sett I kontakt med barn. Det ser ferdig på å bli en innlegg på Briskeby. Det nummer 44. Hjemmelaget. Langt utspill. Midtforsvaret til Bryne. Ut fra Sanchez Olsen I motvinden. Men 0-0 I øyeblikket. 1-0 til Sandefjord over Alta. Kommer ut fra Sanchez Olsen. Virseta gjør seg klar for strømmen. Synger Philip Olsen ikke med I dag I hvert fall, og Leppe med spill på han I kammerdrakta. Synes han som nevne Målfører Rødlinjen. Zachariasen nede og henter. Presser høyt med de to spissene sine, Alta. Bamba og en gorm. I Bergensrådet som ikke har vært innom brann. Det har vært en god sesong I år, men det klarer litt av skader. Sanchez Olsen leder opp. Det lov å løpe rundt også. Lars Grorud taper det, og så var nærmest I 5-viste ballet, men fikk den tilbake til egen keeper, ja. Det revansjerer akkurat den kappen. Sanchez Olsen. Det var nå Simen Næss. Mot Øtland. Martinsen går på egen keeper. Han presser jo Næss opp fra lenger og lenger bak. Det var nå Kristiansund og... Kjønsvik. Hagen, Fassesson har med to forholdsspillere. Skålevik, Hagen tilbake til Max Bjørsvik som benytter seg av keeper. Fassesson der umiddelbart av Tor Martin Mjena. Lenge, straks Nes får med seg Tor Lange, men går for skudd. Og den holder Martin Sanchez Olsen I fast grep. Der, og det ikke langt unna at Ngom får rettet ned til Ambamba. Godt spiller. Lysandra Måla. Og lagt inn, men der Sanchez Olsen. Også kan Nesotra og Hammersland sette en overgang. Så langt. Akkurat I et par tre minutter nå. Vært bitte litt rønn rotat. Vi ser om... Hansen I bakrom, holder Rønn I spill, rekker den, og så kommer innlegget mot Roperiski, men nok en gang litt for langt inn. Og så finner keepermaten ut av det hele. Her Hammersland, nå kommer Kristiansund igjen. Det Torske som skyter og må ned der Martin Sanchez Olsen, men ingen nærmeverdige problemer. Ball mot Pellegrino. Sanchez Olsen ute. Men nå gjør en god stopp I år. Stemmer også Roman som kan komme med lang passning I bakgrunn mot Roperiscu. Der Nesotras meget viktige keeper Martin Sanchez Olsen. Ikke rykte om at Sogndal var interessert, men så hentet de Kenneth Sundhus fra Lillestrøm I stedet for. Har hatt en meget god vårsesong Martin Sanchez Olsen. Takalili var det unnskyld. Så det forsøk på fremspill fra Breimyr. I første divisjon. Det en feilpassning, men får klarert unna.
tilfelle I oppspillsfasen. Så da, Johsson Rås får jeg toa på den, og Sanchez Olsen karne skjermer ut. Lar seg ikke stresse av at spissen på vei forbi, har jo retning bort fra målet også. Gjør et bevegelse. Ja, flott passning ut. Skal du få pitet her da? Han har ikke gått ut, og Kipper på hjørne flagget for å klare det. Det bra løp av Sveen. Ser han at man går I bakom, dette linje som blir startet. Det Ja, så prøver man hele tiden å slå inn I rommet bak, back, altså får man backen, så får man opp I rommet. Oli, full kontroll. Gjør det enkelt. Så må Sanchez Olsen langt ut. Da ingen sjanser der, bare skiver den til innkort.